Ja, det stykket jeg spilte her nå, det heter egentlig Mona Lisa. Og det er tatt fra en veldig kjent film mange år siden. Men det som de fleste forbinder med Mona Lisa er jo det bildet til Da Vinci, som er blitt veldig kjent, kanskje kjent som verdens beste maleri noen gang. Og det er faktisk i det lokale som er, eller det huset som er bak meg her, det er Louvre i Paris, og den huset, det maleriet. Men det har jo vært skrevet en bok som heter Da Vinci-koden nylig, og i den boken så er Mona Lisa referert da til Maria Magdalena, som du kan lese om i evangeliene. Og det har nok i Europa vi vet at det har vært i mange hundre år, så liksom ikke tanker rundt de tre Mariaene, Maria Magdalena, Maria Jesu mor, og så også da den andre Maria som Bibelen ofte taler om, som kan være for eksempel moren til Jakob. Disse Mariaene, det har vært veldig mye spekulert rundt i europeisk kristen tenkning. Kanskje mest i forbindelse med myter og drømmer da. Man ville prøve å gjøre kristendommen litt mer spennende med å trekke inn og ta opp Maria Magdalena. Nå vet vi at disse mytene som går rundt Mariaene da, som har ofte fått da uttrykk gjennom Mona Lisa, det er veldig mye av det er bare falsknerier og oppspinn. Og det rare er at veldig mange europeere tror at liksom, for eksempel filmen Da Vinci-koden forklarer denne situasjonen. Det er sant, men det er ikke det. Da Vinci-koden har tatt tak i en myte som vi vet er falsk. Da. Og den myten er jo det at Maria Magdalena, hun fikk et barn sammen med Jesus, og ble hun jaget fra Jerusalem av Peter til Frankrike. Der levde hun i skjul og grunnla en ætt som etter hvert gikk opp i denne kongeslekten i Frankrike som heter Merovingerne. Det er det som er liksom grunnlaget for Da Vinci-koden, det som ligger bak da. Og dette skulle da kirken forsøke å skjule, for det at Jesus hadde en sønn sammen med et barn, sammen med Maria Magdalena. Men det er tanker som mange tror på i dag, og det er ikke bibelsk. Men det har jo vakt økt interesse da for disse Maria-figuren i Bibelen. Det som er viktig da, vi kan si det at Merovingerne, det er en kongeslekt som da skulle være direkte avstammet fra Jesus. Der den franske kongen var en Merovinger, og den slekten er fremdeles i Frankrike og i andre slekter i Europa, blant annet i norske kongehus. Så de er litt av Merovingerblod i seg. Men vi vet det at dette er sånne myter som vi har i... Og bak meg så har vi da Louvre, hvor dette bildet Mona Lisa henger, og det bildet skal altså være en slags kodet. Dette budskapet da, om Maria Magdalena og Jesus, skal da ligge kodet inn i dette bildet i flere av Da Vincis bilder. Og det er dette her da, store trekk, hovedsaken i boken Da Vinci-koden og filmen, som er blitt så veldig populær.